Men så gjør du en vridning på selve stokken. Ja, men det kan ikke gjøre en ny stokken i bein. Nei. Så ser du det nå? Han går og maser tyde og hele dagen, og er litt her og styrer litt der. Og hadde vi hatt et vanskeligere oppdrag, så tror jeg ikke vi hadde kommet i havn. Og i hvert fall hvis ikke jeg hadde hjulpet han. I denne fasen her som styrer, ja. så har vi kontrollen, ikke sant? Ja. Men neste gang så kan det komme at vi har det veldig travelt, og enda mindre mat. Mm. Og skal du holde på, nå bare stiller jeg et spørsmål, skal du holde på dog, og så viser jeg deg på alt du kan? Ja. Hvis vi så klarer å laste her i lag, så er vi alle sammen nødt til å forstå hva vi er på med. Heller så blir det, prøver vi. Jeg spør deg om neste prosjekt. Hvis vi har lite mat og lite penger, skal du holde på dog og så vise alle rundt alle der alt du kan? Skal ikke du jobbe her? Er det sånn du mener? Jobber ikke? Jo, du jobber. Men hvis du springer, så skal vi vise alle, da står det to stykker. Ja, men kjære venner, han er dem som ikke får til jobb da, Frank. Skal vi lette dem bare stå og ikke få til noen ting da? Nei, du forstår ikke. Du forstår meg ikke. Jeg sier at hvis dette du skal... Vi har det trav, vi har lite penger. Når det kommer. Nå har det nettopp begynt. Så spør jeg deg, skal du springe rundt da? Og jeg bare stiller deg et spørsmål. Ja, men bare får jeg lov å komme med en innskyld. Jo, men hør det, Frank. Hvis det for det første, så er det sånn at alt han viser oss nå, det gjør kanskje at han springer mindre neste oppdrag. Jeg kan komme til fordel senere. Ja, selvfølgelig. Ja. På neste oppdrag så kan jo vi mer. Ja. Ikke misforstå. Men jeg synes det er feil. Fortsett å jobbe. Jeg skal ikke krangle. Jeg bare stiller deg et større spørsmål. Hvis jeg legger en kant i kant her nå. Ja. Og så tar vi og feller vi inn her. Jeg skal ta meg den jobben og feller inn bort her. Kan jeg få fri 10 minutter til salapesten og ta en liten tur etter fremover? Bare for skoj. Jeg alene. Jeg skal ikke være med noen. Ingen skal jeg vasse vekk noen ting. Jeg bare rop da hvis jeg trenger hjelp. Så skal jeg komme. Det er bra. Greit. Jeg har aldri kommet til å stokke av fra en jobb og tatt meg en ridetur når andre har hatt jobba. Jeg tror ikke enkelte vet hvor dugnad jeg er. De skjønner det ikke på det samme viset som meg. Jeg er en dugnadsmann som har holdt på med dugnad hele livet. Jeg tenkte han skulle bare færre der som en cowboy etter veien her. Det er helt utrolig. Hvis jeg har mulighet til å bli storbonde en gang til, så blir han ikke en av mine hjelpere.